Hallo, se nå. Hei, sånn. Se når han skal hive eple ut. Og så, vent litt. Se på den bilen. Skal vi se mot henne? Fast. Ja, da. Hun hiver uten å se. Faen. Å, dette har vi ikke holdt. Nå skal jeg hive. Ok. Det er umulig å vite hvor langt man skal skyte. Hiv hardt. Fast sånn av de. Det var langt unna. Man tror man skal drive vinduet. Ja, det er det. Her prøver du. Ikke, du må ta fart med armen. Jeg kan se den der. Nei, da treffer du i hvert fall ikke. Da treffer du vinduet. Ja. Ja. Det er den. Åh. Det var bare hun. Jo, det gjør vel. Ja. Lykke til. Dette her? Nå er jeg her på mitt badrum. Igjen! Hahaha!